Kaffe? Han vil ikke ha noen ting, da. Og vær så god. Mm. Bare ta vinerbrød, hvis du vil. Nei, takk. Du vil ta en øl I stedet? Nei. Jeg må innrømme at når jeg leste dette her, så tenkte jeg at når jeg kommer inn en sånn eksentrisk, litt gammel før tida type, så kommer du. Se på han da, han jo... Kjekk. Det til ære for meg, eller det... Nei. Nå skal du ut I bok. Det rått, ikke sant? Det jo... Nå det viktig at, selv om vi gir ut boka det nå, helt sikkert, at du ikke får den nå jeg forfatter, og bare lener deg tilbake, og får pult masse damer, og... Jo, men du kan le av det, men det jo veldig mange som får den der. Og det... Det finnes vanvittig mange, dessverre, av de jeg kaller en bok som forfattere. Du vet hva Wittgenstein sier? De viktige tingene her I livet. De kan vi ikke uttrykke med ord. De kan bare uttrykkes gjennom musikk. Jeg var på en sånn, for meg en underlig pilgrimsferd nesten, hvor jeg drar til Skjolden. Alene, sent høstkveld. Kjører motorsykkel, jeg kjører en Kava 900. Kommer over der, klær av meg alt, og da mener jeg alt. Svømmer over vannet. Kommer over der, iskald, men jeg merker ikke. Sitter jeg og ser ut og prøver å forstå hva tenkte Wittgenstein. Det den mannen med høyest IQ som målt I, ja. Jeg tror jeg må... Yes. Du? Takk. Da mener jeg alt.